jeg prøvde å stappe meg i sekken her, da. Får du med underbuksene, eller, Geir? Hæ? Får du med underbuksene? Skal du ha med dem? Ha med underbuksene, kan det bli noen våtepleie over. Som sagt, jeg har med en del skift, da. Ja, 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 dette er konfidensielt. Navplan. Taxi for departure. Må kalle opp ground, da.